Vi er i Alta, og vi er med på en verdenspremiere for Iveco, for de har nemlig aldri levert busser så langt nord i verden før. Velkommen til Alta. I dag så er vi med på overrekkelsen av 15 helt nye Iveco Crossway 13 meter klasse 2 busser til Connect Buss her i Alta. Og dette er ikke bare en stor dag for Alta, men dette er også en stor dag for Iveco, for de har nemlig aldri før levert busser så langt nord i verden. Og vi er her, vi er med, og vi skal ut og prøvekjøre bussen. Velkommen til Alta! Vi står nå i Alta, mer enn 69 grader nord, og vi har akkurat, eller vi sier i dag, så hender vi over busser til ConnectBus, som skal kjøre på vegne av Snellandia her i Vestfinnmark. Vi har fått til sammen en ordre på 15 Crossway Laventre, 13 meter Line, klasse 2, og bussene skal gå da i Alta sentrum, i rute og skolebuss, og det skal også gå buss opp i Kautokeino. Vi ser frem til den mest nordligste leveransen vi noen gang har hatt for Iveco, i verden. Vi setter stor pris på tilliten som kunden har gitt oss, og i denne her tilfellet da, ConnectBus. Det er fantastisk å stå her i oktober med snø og fine dekte snøtopper og fjorder, og med reinsdyr i nærheten, og vi så nordlys, og det er klart at det er en fantastisk natur de bussene skal gå i. Tusen takk for Alta. Da sier vi tusen takk ifra Alta. Velkommen skal du være ombord i denne her helt nye Iveco Crossway'en. Første vi må gjøre er selvfølgelig å feste setebeltet, og så må vi jo bli kjent med føremiljøet før vi kjører ut på veien. På gulvet så har jeg en pedal, og den kan jeg justere rattet med, og jeg synes faktisk at det er helt ok muligheter for å justere rattet på denne bussen her. Og det er litt sånn når du sitter i en bybuss eller klasse 2 buss, så synes jeg ofte at det er der det skorter på førerplassen. Men her vil jeg si at det var ganske bra fleksibilitet, og jeg synes rattet er godt å holde i, og jeg har mye plass rundt meg som fører. Kanskje litt mye inn i min venstre side, det venstre panelet her, men jeg har kjempegod plass til høyre, både til å sette frem meg sjåførveske og ha personlige eiendeler. Til venstre så har jeg en stor, fin manuell vindusrute. Et stort stående speil på venstre side, tre speil på høyre side faktisk, et stort stående speil, et stort vidvinkel på toppen, og så et ekstra vidvinkelspeil under det stående speilet. Det gjør at du har veldig god oversikt på høyre side, men på venstre side kunne jeg godt tenke meg å ha et vidvinkelspeil til. Noe de har klart å få til, de har klart å senke venstre siderute, så du får en mye bedre oversiktlig og lys føremiljø her. Det setter jeg alltid pris på. Til venstre så har jeg håndbrekket. Vi har funksjonsknapper, girvelgeren her ifra ZF, lysbryter, andre funksjonsknapper, så har vi blinklys og vindusvisker til min venstre, retarder til høyre. På høyresiden er det ikke så mye, vi har en skjerm som er fra Snellandia, og så skal de installere en billettmaskin her til høyre. Så da har vi kommet så langt at vi er klar til å ta denne her bussen ut på veien her i Alta, hvor den skal trafikere i vanlig trafikk. Vi setter bussen i gir, løfter av brekket, så kjører vi Iveco Crossway så langt nord i Norge som det noensinne har blitt gjort før. Så nå sitter vi altså og kjører en Iveco Crossway 13 meter Line, altså en klasse 2 buss, og dette her er en low entry versjon med to dører. En enkel dør foran og en dobbelt dør bak. Mer enn det trenger vi ikke her i nord. I bussen så står det en 7 liter Tektor-motor, og den har en ZF Ecolife 2 6-trins. Og den synes jeg fungerer veldig greit, og også med retarderen så fungerer dette her
Veldig, veldig fint. Bussen går på diesel og er klargjort for HVO, men her oppe i Alta så blir det nok mest diesel som er aktuelt på grunn av de kalde temperaturene som kan være her oppe. Vi har cruisekontroll. Denne bussen er en av 15 busser som Iveco skal levere til Alta, og dette her er den nordligste leveransen Iveco noensinne har av buss i hele verden. Og en annen ting som er nytt er at nå er det Connect-buss som har kjøringen i nord. Frem til nå så har det vært Boreal som har kjørt med blå busser i Finnmark. Da har det vært Snellandia med blå farger og Boreal. Nå er det Snellandia med Connect-buss og gule, friske farger. Så det skjer ting. Anbudet har blitt nytt, og fargene har blitt friske og freshe. Og den gule fargen stikker veldig godt ut i den hvite snøen, men passer også veldig godt inn i det grønne sollandskapet med midnattssol og alt det som foregår på sommertid. Synes det er et friskt fargevalg. Jeg liker at de har valgt å gjøre det på den måten. I denne bussen så er det plass til 46 sittende og 21 stående, og du kan også ha med en rullestol. Og av de 46 setene så har to seter sit-safe, som gjør at det er veldig enkelt, trygt og godt å ha med seg barn. Og det er også to sitteputer i hver buss. Og i tillegg så finnes det også to seter med Isofix. Så dette her er en buss med veldig mange tilpasninger. Og til rullestolplassen så finnes det også en elektrisk rampe. Og skulle elektrisiteten ryke på bussen, så kan du også sveive den i gang med en manuell sveiv. Litt sånn flåklippa-stil, men det funker i nød. Vi befinner oss høyt, høyt nord i Norge, og her er det en knallhard vinter. Og jeg har selv stått fast på glattisen her i Alta med turbuss, og kom meg ingen vei. Senvalandet var stengt, Kvænangsfjellet var stengt, absolutt alt var stengt, og selve Alta var som en stor, gedigen skøytebane. Den dagen stengte til og med Boreal ned alle rutebussene som gikk. Men selvfølgelig, alle dagene er ikke så ekstreme. Og for å øke sikkerheten til sjåførene, så ønsket Connect-buss å gi det lille ekstra i anbudsprosessen, og nemlig det å slenge på noen on-spots på bussene som blir levert. Og de vant anbudet, og her sitter vi nå og kjører buss med on-spot. On-spotten fester seg jo på det innerste hjulet, kun med et lite tastetrykk her på min venstre side. Veldig enkelt. Du kan fortsatt ha hvit skjorte, kjøre buss og legge kjetting uten å bli skitten. Så selv om bussen har on-spot installert, så må den fortsatt kjøre med kjettinger ombord. Men det er jo også kun sikkerhet. Jeg synes bussen er veldig god og behagelig å kjøre. Jeg sitter godt i setet. Kan ta ned armlenene for å forbedre komforten min. Da sitter man veldig, veldig godt. Jeg ser faktisk veldig godt i alle speil, selv om jeg skulle ønske jeg hadde en vidvinkel til på venstre side. Jeg synes det er stille og godt der fremme. Og for en kar som synes det er deilig å kjøre dieselmotor, så synes jeg det er flott å se at i Norge i 2023 så leveres det fortsatt anbud med diesel. Det gjør meg glad i sjela, selv om jeg vet at det sitter noen miljøforkjempere der ute som aller helst vil kjøre på elektrisitet, luft og kjærlighet, så synes jeg det er godt å vite at det finnes noe som er på diesel der ute fortsatt. Og vi er i et iskaldt, beinhardt, tøft miljø, hvor det er vinter mer enn halve året, og det er ned mot minusgrader fra oktober til langt ut i april, kanskje til og med enda lengre sesong hvis det er på det ekstreme. Og da trenger du noe som du vet starter, noe du kan stole på, og noe som vet kan holde varmen innvendig. For å oppsummere denne bussen, synes jeg det er artig å se at Iveco har levert sin aller nordligste ordre noensinne gjennom historien. Og ikke bare med én buss, men 15 busser. 14 til Alta, 1 til Kautokeino. Og vi snakker om hardt miljø i Alta, Kautokeino. Der er det kaldt og godt. Så dette her blir jo også en kallet manndomsprøve for Iveco, å sette disse bussene her ut i drift i noe av det råeste og kaldeste Norge tilbyr av natur. Så jeg er veldig spent på hvordan bussene kommer til å takle dette her, men de har god hjelp av Team Verksted her i Alta, som har god oversikt og tett oppfølging med Iveco Norge. Jeg synes bussen er god å kjøre, den har mange sitteplasser, og jeg liker også at det er en dieseldrevet buss. Så det var veldig artig å komme til Alta i dag og ta en nærmere titt på denne helt nye Iveco Crossway 13 meter live. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, klikk på knappen her nede. Den heter abonner,
og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag!